Hei, og velkommen tilbake til denne videoen om PowerPoint, Microsoft PowerPoint, og litt hvordan man kan lage en video, både ut av presentasjonen, men også hvordan man kan ta opp video fra skrivebordet eller andre programmer, og legge det inn som slides i presentasjonen. Vi begynner med den første, nemlig hvordan kan jeg lage en video ut av min presentasjon? Nå har jeg bare et eksempel på en presentasjon om lamaer foran her. Og så trykker jeg på, her oppe har vi noe som heter lysbildefremvisning, og så trykker jeg på spill inn lysbildefremvisning fra begynnelsen. Og da kommer jeg til det første lysbildet mitt, og så kommer jeg inn i presentasjonsmodus, og så sørger jeg for at mikrofonen min på, sjekker innstillingene her, at jeg har riktig mikrofon koblet til, og så trykker jeg på spill inn når jeg klar. Og da vil den telle ned, og når den begynner, så spilles både det jeg sier og det som vises på skjermen din. Hei, og velkommen til denne lille presentasjonen om lamaer. Jeg ringer rundt for å vise og gå videre til neste slide. Her har dere litt informasjon om lamaer. Jeg glemte å skrive tekst, så derfor så indikerer jeg at her skulle det vært tekst med en svart, litt sånn ruglete strek. Gå videre til neste og ringer nok en gang rundt med noen forskjellige fine farger, mens jeg forklarer informasjon om lysbildet mitt. Dette ble jo ikke en veldig bra presentasjon, men jeg for så vidt fornøyd, så jeg trykker på stopp. Og så kan jeg gå tilbake og høre på det jeg nettopp har spilt inn ved å trykke på spille på nytt. Hei, og velkommen til denne lille presentasjonen om lamaer. Jeg ringer rundt for å vise. Og jeg kan se i hjørnet på de forskjellige slidene at det er lyd på de, ved at det er et sånt lite høyttaler-ikon som lyser. Og hvis jeg går ut av presentasjonsmodus ved å trykke på escape eller X oppe i høyre hjørne, så ser jeg at på slidene nå så er det fortsatt lyd. Jeg kan også herfra høre om jeg synes lyden er bra nok. Hei, og velkommen til denne lille presentasjonen. Da gjenstår det bare å lagre dette som en videofil. Fil, eksportere og opprett en video. Her får jeg litt valg knyttet til bildekvalitet og filstørrelse. Og min anbefaling her er at det veldig ofte holder med HD eller full HD. Dersom den skal sendes på mail, så kan det faktisk være like greit å lagre denne som en standard 480p. Jeg gjør det nå, så kan dere se hvordan kvaliteten blir, for jeg mener at den er fullgod i de aller fleste sammenhenger. Jeg justerer ikke noe på resten av innstillingene, og det betyr bare at videoen vil gå videre til neste slide automatisk når lyden er ferdig spilt. Opprett video. Jeg legger den på skrivebordet. Kaller den Lama Video. Super, bra, ass. Og så lager jeg den. Og da ser dere her nede at den jobber litt med å lagre, og hvis det er en lang video, så kan dette ta litt tid, så bare vær klar over det. Og veldig raskt nå, her er videoen. Hei, og velkommen til denne lille presentasjonen om lamaer. Jeg ringer rundt for å vise, og gå videre til neste slide. Og som dere ser, så er ikke bildekvaliteten helt optimal, men nå har jeg en ganske stor skjerm på 27 tommer, og det holder helt fint for denne sammenhengen. Hvis elevene skal se denne videoen på et nettbrett eller på en liten laptop, så er det helt uproblematisk med 480p. Dersom du skal vise dette på en stor skjerm, et stort lerret i en foyer eller i en felleshall eller lignende, eller i et stor skjerm på et klasserom, så kan du jo lage den større hvis du tenker at bildet fortjener en bedre bildekvalitet. Så over til det å gjøre et opptak av skrivebordet, eller av programmer på datamaskinen, eller hva det måtte være, og legge det inn i en presentasjon. Og nå begynner vi å komme opp på ganske sånn avansert funksjonalitet her, så her gjelder det å holde tunga rett i munnen, men jeg har nå valgt sett inn oppe på hovedmenyen her, og så velger jeg på skjerminnspilling. Jeg kunne lagt inn en video fra internett, eller en video fra min datamaskin ved å trykke på den, men jeg ønsker her å legge inn en skjerminnspilling. Og når jeg trykker på den, så forsvinner PowerPoint, og så dukker det programmet som jeg hadde oppe bak PowerPoint på datamaskinen min, det dukker opp her. Så nå ser dere jeg får en litt sånn verktøykasse her oppe, og jeg kan gjøre et utsnitt ved å velge område, og da velger jeg starten av nettsiden som jeg holder på å navigere på nrk.no her. Og så trykker jeg på spill inn for å begynne å spille inn. Og da er det det som er inni det røde feltet som lagres som en video. Lyden er på ved at du ser den er grå ut. Og jeg vil at ikke
musepekeren skal synes, så jeg passer på at den ikke er grå. Trykker på spill inn. Venter til tiden har telt ned. Når jeg er fornøyd med videoen min, så kan jeg trykke på Windows, Shift og Q. Q for quit. Og da kommer jeg ut av denne videoinnspillingsverktøyet. Og så lagres videoen her da som en videofil som jeg kan se gjennom og spille av. Hvis vi går tilbake og lager en ny slide, nytt lysbilde, velger det lysbildet, trykker Sett inn, skjerminnspilling, og så går jeg til en annen nettside, for eksempel Aftenposten. Så tenkte jeg at jeg bare skulle vise at denne kan være litt lur, denne skjul- eller festforankringen. Og når den er rett opp og ned, den der, så vil verktøykassa mi være igjen når jeg spiller inn. Så nå spiller jeg inn, den teller ned, og så ser du at nå er verktøykassa mi her, og jeg kan endre. Så nå spiller den inn pekeren min, og nå spiller den ikke inn pekeren min. Og nå er jeg ferdig med videoen, og trykker stopp, og da lages videoen. Så kan vi se, og så ser du at nå er verktøykassa mi her, og jeg kan endre. Så nå spiller den inn pekeren min, og nå spiller den ikke inn pekeren min. Og nå er jeg ferdig med videoen og trykker stopp. Som dere ser, så ble da opptaket av min skjerm lagret med de verktøy og de funksjonene aktivert som jeg hadde aktivert underveis. Og her, dette fungerer jo uansett om man er på, altså uansett om man er på en nettside eller et program eller hva det måtte være. Så hvis du har et eller annet på din datamaskin som du har lyst til å vise elevene, så er dette her en god måte å lage det til korte video snutter eller klipp og legge de inn i en presentasjon. Så kan man jo lime de sammen ved å lagre hele presentasjonen som en video eller bare sende den som presentasjonsformat. Håper du hadde glede av noen av disse tipsene og triksene for Microsoft PowerPoint, og så ses vi igjen i en annen video. Ha det bra!